Mitt navn er Karianne. Jeg er ergoterapeut og jobber som aktivitet- og frivillighetskoordinator på Ulset sykehjem. Frivillighet i eldreomsorgen er mennesker som gir av seg selv med ønske om å bruke sine ressurser til å fremme aktivitet, livskvalitet og livsglede for eldre. Som frivillig har du muligheten til å velge aktiviteter som du synes er meningsfulle. På Ulset sykehjem så har vi flere aktiviteter som frivillige bidrar til at vi kan gjennomføre. Blant annet så har vi turvenn, og vi har afternoon tea som arrangeres av pårørende. Jeg heter Anne-Karina Aspolt-Monsen, og jeg er frivillig, men jeg er også pårørende. Så jeg er på en måte pårørende frivillig. Det er min mor bor på dette sykehjemmet, på en avdeling, og da vil jo vi pårørende gjerne være en del av livet til de som bor her. Og det er veldig kjekt, for vi ser at for første så får vi pårørende kontakt med hverandre, og beboerne, de får veldig glede av det, og de, noen liker den sangen, og noen liker den sangen. Sånn at det skaper veldig sånn magiske, fine øyeblikker. Som frivillig er du en enorm ressurs på sykehjem. I tillegg til å bidra til aktivitet, livsglede og livskvalitet, så frigjør du ressurser slik at helsepersonell kan yte enda bedre tjenester til sine beboere. Kjekt å gå på tur. Ja, jeg heter Wenche, og i dag så var jeg på tur med noen beboere fra Ulset sykehjem. Det er litt når du går på tur, så kommer det mange andre ord enn kanskje som ville kommet hvis du bare sitter i en stol og snakker med dem. Så det var veldig kjekt, og jeg tror ja, det var kjekt for oss, og det var kjekt for de som gikk på tur. Og det å kunne bidra på en måte med kjekke aktiviteter som frivillig, er jo rett og slett der som vi tenker at håpet ligger for personer med demens. Jeg heter Trond Eirik Bergfløt og er sykepleier og rådgiver på Kompetansesenter for demens i Bergen kommune. Vi vet jo ikke hva årsaken til den vanligste typen av demens i dag er, Alzheimers sykdom. Så det forskes mye på hva er det som gjør at sykdommen oppstår. Men vi vet ikke årsaken i dag, så derfor kaller vi det for demensgåten. Jeg heter Tor Engevik, jeg er frivillig og reiser rundt med trening og aktivitet til eldre på sykehjem og dagsenter. Ja, som frivillig så er det mange gode minner, og jeg kan jo si spesielt hvis man er et sted der noen har en demensdiagnose, så har de gjerne begynt å glemme språket sitt. Men ved hjelp av sang og musikk, så greier de faktisk å huske disse sangene, og det å se eldre hvor de blomstrer opp og føler mestringsfølelse når de da husker ting som de en gang har lært. En fin opplevelse. Som frivillig i sykehjem så vil de jo få litt grann opplæring og litt sånn orientering om hva som er kjekt å vite og kunne når det gjelder det å være sammen med personer med demens. Og det kan jo være sånn som hvor mye skal jeg prate? Hvor mye skal jeg ta initiativ til å prate? Hva avventende skal det være i forhold til den andre part? Og hvilke aktiviteter kan være lurt å tenke på i forhold til den enkelte pasient som bor på sykehjem? Aktiviteten sin betydning er stor, men aktivitetene må være meningsfulle for personen med demens. Og da treffer vi ting som angår livsglede og livskvalitet. For å bli frivillig tar du kontakt med et sykehjem i nærmiljøet ditt, eller det sykehjemmet du ønsker å være frivillig på. Der blir du tatt imot av en aktivitet- og frivillighetskoordinator som forteller deg alt du trenger å vite. Mange av våre frivillige er også meldt inn i en frivillig organisasjon, som er noe vi anbefaler. Det er rom for alle i frivilligsektoren. Det bor ulike mennesker på sykehjem med ulike erfaringer, interesser og historier fra et langt liv. Vi verdsetter frivillige som speiler det.